Lanseringen har vært fantastisk bra. Mange positive tilbakemeldinger, stor interesse fra sjømatnæringen og mange konkrete henvendelser til Maritech. Oppfinningen viser hva fisk som er av beste kvalitet og skal gjøre fiskerinæringen enda mer lønnsom. Dette betyr at man kan få mer betalt for fisken, for da kan man dokumentere kvalitet. Vi fikk tidlig et godt samarbeid med næringen og leverandørindustrien, siden de så potensialet i løsningen. Det har vært et eventyr,